Today I'm in the town and I'm gonna find a stranger to play chess with. Here we go. Er det noe spesielt? Da var det sjakk. Ja, men du begynte med, du vet. Hey, baby. Los papeles. Thank you.
Dronningen er bare veien. Det er alltid starten som er vanskeligst. Ja, nå har vi liksom kommet til det mest spennende partiet da. Ja. Brekkepunkter eller sånn. Du så kanskje hva jeg tenkte, eller? Hvis ja, dronningen ikke hadde vært det, så hadde jeg hatt noen gaffelmuligheter. Ja. Hei. Hei, hei. Hallo. Jeg har ikke sovet enda, da. Nei, jeg vet. Men blir det også litt. Jeg sitter ikke sånn i bilen. Så vi likt. Ja. Akkurat samme. Takk for den. Ja, det så jeg ikke. Jeg tror du skulle ta med hest.
check. Jeg kunne nok fulgt bedre med, men jeg tror du hadde vunnet uansett, altså. Det var god start, da. Det var det, ja. Det var det. Det var gøy.